Man skal aldri spørre en med brun dress hva det står på pinsen han har på kraven. Hva er dette for noe? Jo, jeg var i Harstad, og da satt en fyr med en fin dress på første rad, og så hadde han en pins. Og så tenkte jeg, skal jeg spørre hva han har på pinsen? For det, hvis du har pins, så er det enten veldig til venstre politisk eller høyre politisk, eller så er du bitter fordi pins ikke har blitt en del av byttemidlet, sånn som du trodde det skulle bli. I 94, ja. 94, du trodde at økonomien skulle falle sammen, og de skulle bytte pins, og bare de ta over verden, ikke sant? Så da spurte jeg han, og han sa, på den så står det «Bevar Norge norskt». Og da blir det ganske dårlig stemning. Selv i Harstad blir det dårlig stemning. Og så sa jeg etterpå, hva heter du? Mer enn Quisling. Og da ble det enda dårlig stemning. Hva er det?